Så sier jeg, nå går du opp, så skal jeg ta opp den rullatoren, og så ses vi på toppen. Og det gikk veldig fint, og når jeg kom opp der og ga rullatoren, så gjorde hun noe som jeg følte betydde veldig mye. Hun kom og ga meg en klem, og da så jeg at det jeg gjorde, det betydde noe for henne, og da betydde det samtidig veldig mye for meg. Takk for det. Hvis dere har lyst, så kan dere jo skrive ned en sånn hjemme også. Og så kan dere for eksempel ha den der hvor dere sitter og jobber, eller enda bedre, i taket over senga. Sånn at når dere legger dere på kvelden, så er det siste dere ser er målet deres. Og det første dere ser på morgenen er også hva dere har lyst til å gjøre det neste året, for å øke noen andre menneskers verdighet. Ja, det blir som et sorteringssamfunn, hvor man på en måte kan plukke ut hva som er bra og hva som ikke er bra. Broren hennes holdt jo alene. Holdt en begravelse alene for en mann som døde. Fordi han ville gi henne en verdig avslutning på livet. Det setter jeg som et veldig stor pris på, da. At de viste liksom verdighet. Ja, det er jo en kjempehistorie. Skal vi ta det som kanskje et eksempel? Nå skal vi gå ned og så høre verdighetshistorier, eksempler på det, fra alle klassene. Så venter jeg på bussen, kanskje 20 minutter. Så jeg kom på bussen og sa at jeg skal gå hjem, men busskortet mitt har gått ut, så jeg tror ikke jeg går der. Og han sier, nei, det går ikke. Så sier jeg bare, vær så snill, jeg har ingen annen måte å komme meg hjem på. Og han sa, nei, det går fortsatt ikke. Og jeg begynte å lete i lommene mine og fant ingenting. Og så plutselig så var det en arm som strakk over skulderen min, så la han 30 kroner på bordet. Så jeg, vær så god. Så gikk jeg over, så snudde jeg meg, så var det en narkoman som sto helt sånn. Var helt borte. Så han hadde nettopp betalt billetten min. Så det var veldig morsomt, så som jeg sa tidligere i dag, at neste gang så er det min tur til å betale billetten hans. Vi var en guttegjeng som hang ganske mye sammen i sommer. Og da har vi, altså gutter har en tendens til å banne mye, eller bruke skjellsord ganske mye. Så da var det, ja, jævla homse, faggot og sånne ting, sant? Og så viser det seg at en av de gutta i gjengen var homofil. Og når han kom ut av skapet og fortalte det til oss, så fikk vi en ganske råtten følelse. I tillegg så tenkte vi på hvor mye mot han må ha hatt for at han konfronterte oss med det. Og sa det at dette liker jeg ikke, jeg liker ikke at dere bruker homser som skjellsord. Og senere så ble det ganske godt forhold mellom oss da. Så til alle homofile sa han, jeg beklager alle forholdene mot dere. En tydelig engasjert kronprins valgte å markere den globale Dignity-dagen hos Bodø videregående skole. Jeg synes det er flott at de arrangerer en sånn her dag, og får oss ungdommen til å skjønne hva det er med å ta vare på, hva det egentlig betyr. I think that the Norwegians should be proud about what kind of leadership you've shown to the world. Dagen blir nå arrangert i 40 land over hele verden. Everybody in here can change the world. Everybody in here can be the change you want to see in the world. But it's up to you to see it that way. You are going to make a difference in the world. Jeg husker den dagen jeg gråt så mye, fordi jeg var så glad fordi jeg fikk gått på skole.